Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom. Velkommen til serien min Nina Syrom. I dag så skal jeg vise deg et lite prosjekt som jeg tror kan være nyttig for mange, og som jeg tror du kommer synes å bli den helt optimale gaven, særlig til de som baker mye. Jeg har laget meg jeg kaller det et hevehåndkle. Og det er fordi at dette er noe jeg bruker over baksten min når den hever. Så baksiden her er rett og slett et tisselaken med plasten ut, og toppen er bare et bomullsstoff. Og her er det jo det begynner å bli gøy, for her kan du da, sånn som jeg har gjort, jeg har tatt et helt enkelt bomullsstoff og hevet i broderimaskinen, og så fant jeg dette lekre broderiet MySewnet, som er Pfaff sitt broderiprogramvare og database for broderier. Men her er jo mye du kan gjøre. Du kan selvfølgelig finne motivstoffer med matrelaterte ting, eller dekorere på den måten du ønsker. Mitt hevehåndkle er sånn røffelig 45 ganger 50. Det passer på toppen av bollen min, og det har jo en liten tyngde i seg, så sånn sett så føler jeg ikke egentlig at jeg trenger å lage en sånn rund til strikk. Men det passer også opp på bakebrettet når det hever etterpå. Og det som er greien min når jeg baker, jeg liker å bake brød, det er at jeg lar det heve lenge. Og da er det lett for at deigen tørker ut i toppen. Så jeg har jo drevet og søkt rundt på nettsidene til både melprodusenter og meieriprodusenter, og alle anbefaler at når du skal heve gjærbaksten din, så skal du dekke til med plast. Det har jeg gjort i alle år ved å ta enten en handlepose eller en brødpose og klippe den opp og legge det over. Det er ikke veldig bærekraftig å bruke plastposer sånn, og jeg synes ikke det ser ikke så fint ut heller på kjøkkenet. Det er klart at et hevehåndkle er jo sånn sett mye gøyere. Da sønnen min var liten, så kjøpte jeg et tisselaken på Kid for å sy spisesmykker til han. Og det gjorde jeg, men jeg brukte ikke opp hele. Så jeg har nå i flere år hatt liggende denne resten, og lurt på hva skal jeg bruke den til. Og så tenkte jeg, nei, men nå prøver jeg dette her. Og det funket jo kjempebra. Nå har jeg drevet og sjekket litt på forskjellige tisselaken, sånn at du slipper å gjøre den jobben. For dette som kommer da fra Kid, det var veldig mykt og fint og tøyelig. Og så har jeg kjøpt ett på Jysk. Dere ser den har ikke samme draperingen, er ganske stivt. Men vet dere hva? Det spiller jo ingen rolle til et hevehåndkle. Så hvis du skal gjøre dette og sy mange, så anbefaler jeg deg å kjøpe da tisselaken der hvor du får kjøpt størst mulig tisselaken. Så det største jeg fant da, det var på Jysk. Det var 180 ganger 2 meter. Og av det så får du 16 sånne. Og når du har delt det i 16, da blir de ferdigsydd sånn røffelig 45 ganger 50, og det er helt perfekt også for et stekebrett. Og så er det jo opp til deg hvis du skal bruke det til andre ting, og hvor mykt du vil ha det og sånn, men som sagt, det er egentlig bare å se på hvor du får prisen billigst. Og jo større tisselaken du kjøper, jo billigere blir prisen per stykk. Og en siste ting som er helt genialt med å bruke tisselaken bakpå her, det er at de kan faktisk vaskes i maskin på 60 grader. Og jeg anbefaler egentlig også at du vasker disse før du begynner å sy de, sånn at de er på en måte helt ren og fin, og kan brukes til hevehåndkle når du går i gang. Det er det jeg har lyst til å vise deg i dag. Jeg kommer til å gi vekk ganske mange sånne, tror jeg, nå fremover, særlig mot jul, og kanskje med 1 eller 2 av oppskriftene mine også som jeg baker. Så jeg håper du synes at dette er et spennende prosjekt. Det er jo et veldig enkelt prosjekt. For det er jo bare sy rundt, vrenge, sy rundt, og så kan du dekorere med det du vil, hvis du vil. Da går vi i gang. Jeg vil vise dere hvordan jeg broderer toppstykket. Så jeg har satt i broderimaskinen og valgt et broderi fra MySewnet. Og det er jo det jeg synes er litt gøy med broderimaskinen. Her har jeg brukt et veldig billig bomullsstoff. Og så får det et kjempeflott utseende bare ved å på en måte hive det i maskinen.
Sånn, da er broderiet ferdig. Og her er tisselakkene som jeg har tenkt å sy av, så det jeg gjør nå egentlig det at jeg har jo målt opp det røde stoffet, og så legger jeg det opp på tisselakkene, og så kutter jeg det sånn at de blir i samme størrelse. Som sagt, så sånn cirka 50 ganger 45, eller hvis du klipper det i 56 ganger 46 eller noe sånt, så blir det bra. Når du skal sy disse sammen, så må du legge de rette mot rette, altså tisselakenets glatte side skal ligge rette mot hovedstoffets ytterside. Jeg syr rundt hele, men jeg lar det stå igjen en åpning på siden som vrengehull. Og det er der jeg begynner å sy. Jeg fester ikke med nåle, jeg bare holder dette. Nå kommer jeg til siste siden, så må du huske å stoppe, sånn at du får et passe stort vrengehull. Og fordi at tisselakenet er litt stivt, så trenger du litt større vrengehull enn normalt. Så en sånn 10-12 cm i hvert fall. Jeg skråklipper alle hjørnene for å få fine hjørner når jeg vrenger ut. Og så har jeg en teknikk hvor jeg tar pekefingeren på innsiden og tommel på utsiden og vrenger ut. Da pleier hjørnet å bli veldig bra. Da skal vi sy rundt hele en stikning, og det gjør vi både til pynt og for å lukke igjen vrengehullet. Og da kan du faktisk stryke dette som du så på vaskeanvisningen med strykejernet på 1. Her har jeg skiftet tråd sånn at overtråden er rød og undertråden er hvit. Så det er siste siden, feste litt og klippe tråden. Da er hevehåndkleet helt ferdig. Jeg ble veldig fornøyd med dette. Hei, har du vært med meg helt frem til nå? Jeg håper at du synes at dette var et litt morsomt og gøy prosjekt. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Vi ses snart igjen. Ha det bra!